vår kollega Benjamin Brekken observerte akkurat tre ambulansebiler i full fart da, på vei fra Kongsberg i retning Drammen. Han er på vei dit og er der om kort tid, men han har da observert blant annet ambulanser som er da på vei i retning Drammen. Og vi ser jo av bildene her at det har vært enormt store politistyrker i aksjon, både helikopter, politibiler, innsatsgruppa Delta er også på plass. Det er også bombegruppa, i tillegg til at vi har sett både ambulanser og brandbiler være i aksjon i kveld. Så det er helt ubetvilsomt at politiet ser på dette som en utrolig alvorlig hendelse.